Vest-Agder fylkeskommune har sammen med Eldrerådet startet et lesevennprosjekt som niåringer ved blant annet Vennesla skole har glede av. En lesevenn er en lyttende lesepartner. Jeg synes det er veldig gøy, det er det ene. Og så får jeg veldig god kontakt med de her tredjeklassingene. Det vet jeg jo ikke om de blir noe mer motivert, men jeg tror det. For faktisk når jeg spør dem etterpå om de leser en del når de kommer hjem, ja, de gjør det. Og så spør jeg da om de skjønner det de leser, ja, det gjør de jo. Så jeg vet ikke, kanskje jeg kan hjelpe litt til det. De får noe ut av det de gjør. Og det er jo det som vi ser så viktig når vi setter i gang dette prosjektet. At lesing, det gjenger igjen i alle fag. Og de får mer forståelse av alt hvis de bare er gode til å lese og skjønner det de leser. Det er vårt mål, tykker jeg. Vi er veldig koselige, og så er det veldig gøy å lese for dem og sånn. På grunn av at de hjelper oss litt mer, eller sånn. Men læreren vår er også koselig, det også. Ja. Gjør du det, hvorfor da? For sola, for at det ikke skal bli solbrød. Ja, det er sant, det er viktig. Og hvem er som skulle lese Anna? Jeg synes dette er et veldig bra tiltak. Elevene har godt utbytte av det, og de stortrives sammen med de litt eldre lesevennene. De bringer med seg en ro, og så bringer de jo med seg en del erfaringer. Og så er de veldig flinke til å snakke rundt temaene som er i de små bøkene som elevene leser. Jo, jeg tykker det. Ja. At vi er ekstra heldige. Jeg tykker det er så veldig gøy når de er her.